Ja, da ser vi meg i det nyeste skinnet mitt. Du kan godt si hei til YouTube. Hei. Ja, som dere hører, så sitter jeg og tar opp på en onsdag. Det hadde litt lang tid, YouTube, men jeg har ikke hatt så mye tid som jeg hadde da jeg begynte med YouTube. Så sorry for at jeg har brukt så inn i granskeren lang tid, at det ikke sant at jeg hadde så mye å gjøre. Ja, det har du. Vet du, jeg har skole, og så har jeg mye annet å gjøre på fritida. For jeg kan liksom ikke drive og ta opp så mye. Men jeg skal prøve å ta opp så mye som jeg kan da. Blir du med å ha livestream i helga? Ja, hvis jeg får tid for... Hvis det er på lørdag, men... Ja. Hva til klokka? Nei, vi kan jo stå opp tidlig da. Sånn grytidlig. Ja, for på lørdag så skal jeg på klassefest. Det er jo verst. Nå får jeg med taket mitt. Nice. Jeg skal bare om en sånn trappetrinn med... Nei, jeg bare lar det være sånn. Så nå må du bare flytte inn ting. Ja, sånn dere ser, så har jeg begynt. Altså, jeg er så god i å bygge, men jeg orker ikke å bygge så fint. Ja. Eller jo, jeg skal begynne å bygge fint, men... Ja, som dere ser, så har jeg heks. Cheetah? You're a goddamn cheetah. Listen. Jeg fant ravine. Yes. Jeg fant faktisk ravine. Jeg har funnet iron der. Og bare for å si det YouTube, jeg har også en hack, men ikke akkurat som han, jeg har bare X-ray. Så jeg kan se huset hans. Men Kristoffer, jeg kan se Mineshaft via X-ray. Jeg ser deg i Mineshaften. Jeg kommer til deg. Det er greit. Ikke aksepter min work. Nå trodde det var en creeper rett foran meg. Jeg har spider. Jeg ser mange spiders. Og creeper. Men nå driver jeg bare og leter etter fiske. Ja, det gjør jeg faktisk også. Der. Det er ingenting mer. Ikke slå meg. Fy. Jeg hadde bare killer på å slå innan meg. Ingenting her. Det er her jeg kom. Så... Siste. Just kidding.
Jeg går lenger ned i hula. Hello, Mr. Clipper. Regner deg. Vær smalt. Jeg fant gruvevogn. Med kiste oppe. Ja, Nice. jeg tok den. Hva var det oppe? Masse forskjellig. Ikke noe dia. Nei, Jeg må se. den i hvert fall. Ok. Jeg har ikke funnet den eneste kiste. Ok, jeg bruker ikke ekkel. Jeg har fått masse jern. Jeg går den veien YouTube, eller den her. Jeg bestemmer at du går høyre. Ja, der fant jeg iron med en gang. Det var et bra valg. Kristoffer, jeg har litt problemer. Hva da? Cave spiders. Cave spider spawner. Åh, shit, Jeg fant det. nice. Det er like rundt hjørnet der hvor jeg er akkurat nå. Jeg har 7 iron. Jeg har 11 iron blocks. Nice. Og der var den. Jeg løper derifra. Ha det bra. Tørkevann. Ja, da går vi lenger ned. Og da kan ta mer igjen. Jeg har 37 iron. Jeg tar med vogntogen. Kristoffer, Ja, du burde liksom lage en Let's Play-serie på en survival-server med ingen hacks og sånt. Ingen X-ray og det der. Det burde vi ha. ja, det ønsker jeg. Shit, Han det var... kan faktisk med et godt valg YouTube. Ser du, jeg er master av god lykke. Kanskje det var fordi vi hadde så god karma. Ja, vi skulle akkurat til å gå på svømminga, jeg og han og en annen venn av oss. Og vi hadde sånn konkurranse da, og se hvem som klarte å få hilst flest gang. Og det gjorde vi. Ja. Jeg fant ravinen din. Jeg fant ravinen din, Kristoffer. Jeg må ikke gå i den. Nei, jeg bare fortsette med Minecraften. Bomba. Jeg er 59, 60, 61, 62. Enderman, jeg fant en Enderman. Jeg er nesten en full stack av iron. Et lite tips til dere, YouTube. Hvis dere ser en Enderman, slå han på fot, da vil ikke han teleportere vekk. Det er et tips. Jeg har en stack med iron. Det regner. Det regner. Jeg fant en gruvekiste. Jeg bare datt ned med et uhell. Jeg har tatt 2. Jeg har funnet det. Og det var en i ravin igjen. Ja, iron mest verdifull, sammen som dia. Og gull. Ja. Dia mest bra. Her må være ekstra forsiktig. Jeg har en stack med iron. Ja, han skal finne mer kister. Skal vi se. Ganske forvirrende.
shit, jeg havnet i en hule. Nice. Jeg skvatt. Jeg har ikke med noen torches. Flash. Oh. Nei! Jeg har fått diamanter. Jeg har fått diamanter. Har du suttet home der du bor nå? Nei. Og jeg har fått... Men jeg kan gi deg koordinasjonene mine. Så kan du bare følge etter meg. Ja, men gå hjem der du bor nå. Skal vi se, bare vent litt. Jeg fant nettopp diamanter. Vi tar trenger å komme hjem. Ja, YouTube, som dere ser, så er spawn blitt briefa. Og det er ikke lite engang. Skal vi se... Koordinaten din. Nei, går du bare hjem? Ja, jeg er på vei. Slapp av. Der er den. Så kan bare sånn. Må spise. Hvor er det jeg kommer fra herfra? Og datt ned. Jeg bare demper. Seriøst, hvor var det jeg kom ut fra? Jeg kom ut fra taket. Oh shit. Jeg er på vei for å finne mat. Aha, var det jeg kom ut fra. Skal vi se, da fant jeg mineshafen, så må jeg bare finne utgangen ut, og så må jeg finne her. YouTube, se den nye skinnet mitt. Hvor er utgangen? Ja, da tror jeg filmen... Nei, vet du. Jeg tror jeg filmer nok for i dag. Ja, jeg fant utgangen, skal vi se, jeg fant ravinen i hvert fall. Da ses vi i morgen, YouTube. Jeg må prøve å se om jeg får tak i... Jeg må se om jeg prøver å få til å streame i morgen. Bytte å prøve. Ja, det er sånn. Og før du forlater Kristoffer, jeg har også en YouTube-kanal, men jeg får ikke til å rekorde. Men hvis dere er villige til å subscribe til meg, søk bare på Stilex HD. Så med store S og store bokstaver på hodet. Ok, det var det fremme her. Eller jeg kan bare legge en link i beskrivelsen, eller hvordan det skrives. Ja. Yes, vi ses snart. Ha det, YouTube!